I dette tipset skal du få se hvordan du kan skjule og utsette meldinger i Outlook. Det en smart måte å rydde opp i innboksen din, så ikke gå glipp av denne. Følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan utsette meldinger i Outlook. Nei, ikke utsette dine meldinger, men meldinger som du selv har fått inn i innboksen din. For noen kan dette være en smart måte å sortere innboksen på, hva som kan gjøres nå og hva som kan gjøres senere. For andre så kan det være en lur måte å utsette arbeidsoppgaver på som man kanskje ikke liker. Ut av syne, ut av sinn. Som alltid det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Outlook slik som dette. Her har jeg en deilig innboks full med e-post. Kanskje litt for full. Men før vi bretter opp ermene og rydder innboksen, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. La oss sette i gang. Her øverst i innboksen min har jeg en skikkelig ekkel melding som jeg helst ikke vil ta tak i akkurat nå. Hadde det ikke vært nydelig å kunne utsette denne meldingen til i morgen? Ja, og det akkurat det du kan med denne funksjonen som jeg skal vise deg nå. Start med å velge klokkeikonet her oppe på menylinjen i Outlook. Deretter velger du i morgen litt lengre ned slik som dette. Og vips, så e-posten borte fra innboksen din. Men kommer altså tilbake i morgen klokka 8:00. Tøft, ikke sant? Som du sikkert la merke til det mange forskjellige alternativer her som du kan velge. Du kan utsette meldingen til senere i dag, i kveld, i morgen, denne helgen eller neste uke. Mange alternativer her altså som bør kunne passe. Du allikevel ikke fornøyd, så kan du velge en dato som passer deg perfekt for når du vil at meldingen skal dukke opp i innboksen igjen. Klikk først her på velg en dato, så velger du egendefinert tid, slik som dette, og helt til slutt velger du datoen og tidspunktet du vil ha, og lagre, så det gjort. Ut av syne, ut av sinn. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.